Vettel Tyli, kallenavn? Nei, gutta har begynt å kalle meg Tyli Boss. Det vel eneste kallenavnet jeg noensinne har hatt. Guilty pleasure. At jeg egentlig synes det veldig kult å bli kalt Tyli Boss. status på treningen? Jeg i rute. Har trent godt siden jeg var ferdig med Toten-rullen. Og har en liten vei å gå, men det som planlagt. Hvilket reality-program ville du helst vært med på, og hvorfor? Jeg tror jeg ville vært med Berginatoren på Ex on the Beach. Ja. Livsfallet, du og der. Tydeligvis og Berginatoren. Møter Adinatoren. Den har bare sprida min misære med mine Adinators her. Aktivera hela fucking världen! Drömmedama. Det är dig som att förstå sarkastiska humorn min först och främst. Och så måste vara självständig. Så tror jag vi börjar där. Börjar att bli upp i åra så jag må, kan ta för många krav och ställa. Forskjellig inställning på det och Bergeren merker jag, men var ikke det lite same same? Hur många timmar i året tränar du? I år blir det 1050, håper jeg. Er Magnus en pus? Ja. Ja. Hvem er lagets største player? Det tror jeg er Bård. For det er å være en player som Bård, det er sånn da lusker du si det, og det er ingen som egentlig legger merke til det. Derfor så... Jebba! Derfor så er det åpenbare svaret er Berg, men jeg går for Bård, altså. Takk. Hva er din største styrke? At jeg er tålmodig. Teamets mest forfengelig. Jeg tror jeg både vil si Gustav og Magnus. Hvorfor Magnus? Fordi at hvis han ikke er fornøyd med et bilde på Instagram som jeg tagget i, så fjerner han taggen. Teamets treigeste? Jeg tror jeg må si Edvard her. Han har sjelden sett noen bruke så lang tid på å dusje etter trening. Kommer det? Du kan ta en dag, det. Nei, du kan bruke over en dag for å komme etter så mye. For du plutselig frykter mange kombiøkter. Hvem er den mest krevende utøveren på laget? Ja, den mest krevende løperen på laget, det er jo han som bidrar mest, da. Som gir meg mest, som hele tiden driver liksom, og sier hva jeg skal gjøre annerledes og sånne ting. Da. Og det er veldig tydelig etter han. Du har fått inn Marte Kristoffersen til å bo hos deg. Er det krevende å ha hun boende her, når pågangen hos andre damer er såpass stor? Det har egentlig ikke vært da, altså, for jeg har enda ikke hatt damebesøk etter at hun flyttet inn. Og så har jeg egentlig merket at det er egentlig veldig ålreit å ha hus som leieboer, fordi at da merker jeg veldig godt, nå som jeg begynner å bli litt opp i året, så får jeg en forsmak på hvordan det er å være gift. For da bor jeg sammen med en dame som ikke vil ligge med meg. Så du har også kuttet ut damebesøk når Marte K. flyttet inn? Nei, det er korrelert med økende alder. Da kommer vi jo naturlig opp til neste spørsmål. Er du en fuckboy? Jeg kjenner nå at jeg er veldig glad for at jeg satt Edvard og Bård til å lage spørsmålet. Nei, jeg vil ikke si det, altså. Jeg var i forhold fra jeg var 18 til jeg var godt opp i 20-årene. Så skal jeg innrømme at etter det så hadde jeg en liten periode da jeg var like ivrig som det Berg er nå. Men ja, jeg merket kjapt at det er alt for mye styr og stress. Jeg trives i sofaen alene. Hvor stolt er du over å ha ordnet et syltebord på bestilling? Det er noe av det jeg er mest stolt over. For alt jeg har gjort, egentlig. Det å kunne sende en faktura på at du da har levert et art piece. Så jeg faktisk kan betegne meg selv som en betalt kunstner. Det skal jeg bruke for alt det er verdt resten av livet mitt. Kunstner, komiker og skiløper, det er noe. Det blir bra, ser vi det. Tror du det er noen i langrennsmiljøet som ser på det som overlegen? Når jeg får det spørsmålet, så vil jeg jo kanskje tro at det er det. Det svaret jeg har, at jeg kan jo se på den gjengen bygdeoriginaler jeg har i sofaen her.
Ingen av dem kjente jeg når jeg startet laget. Ingen av dem kjente jeg når jeg startet laget, og jeg tror ikke at den kan være forfengelig for å ende opp med... Nei, forfengelig. Hva var det? Overlegen. Overlegen var det. Jeg tror ikke jeg kan se på meg selv som overlegen når det er dum jeg har liksom fått inn, da, når det er den gruppa jeg har med meg. Så jeg synes det er godt bevist. Da. Men tror du du kan fremstå overlegen? Ja, det er jo ofte at jeg ikke har lyst til å kanskje... Ja, være like frempå i møtekommende som Edvard og Magnus og sånn da. Så jeg kan vel sikkert ha et sånn resting bitch face innimellom, men det er ikke med vilje, altså. Ja, men hva sier jeg? Jeg mener ikke det, men jeg regner med det var det dere ville ha ut av spørsmålet. Ja, det blir ordentlig oppvask etterpå. Hvorfor det kan komme med det spørsmålet? Det, ja. Det var du som kom med det, var det ikke det? Det er du som vil her. Kan bli bedre på delegering, vet du. Feil folk på feil poster. Ja, det er helt enig.